Først og fremst skal vi hjertelig velkommen til noen klassekamerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du da? Jeg var sjukt i den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Eltens reise har begynt.